er vår gjest. Ja, selv paven er til sted. Nok en datter gift til rang. Jeg har lykkes nok en gang. Thank you.
håpe noen av dem, og i hvert fall ikke feil, som bare var helt dere ungdommer. Og så kommer dere ut på gulvet, dere eier gulvet, og dere tar rotta på